skal snart avgjøres hvem av de fire finalistene vinner den store premien i år i Robinson-ekspedisjonen. Det får vi se om noen få strakser. Og så søndagsfilmen etter det, som i kveld er den romantiske komedien Du, meg og Dupree klokka 22.20. Minner oss om Two and a Half Men, hold ett. Programmet ble presentert av Ibux mot smerter i muskler og ledd. Og den nye DAB-radioen Palpus fra Tivoli Audio. Unødvendige tilsetningsstoffer og parfyme kan medvirke til at barn og voksne får allergi. Det vil ikke Nøytral være med på. Derfor er det ingen av delene i Nøytrals vaskemidler. Det er Nøytrals holdning til følsom hud. Vil du minimere risikoen for allergi? Gjør en Nøytral allergisjekk på parfymefrisone.no. Vi har det alle vil ha til jul, til lave priser. Nå får du en kaffemaskin fra Moka Master, godkjent av Norsk Kaffeinformasjon, for bare 899. Trakter perfekt kaffe og 10 års garanti. Lag din ønskeliste på elkjop.no og del med familie og venner. Tenker du om hvem du drikker sammen med? Room21.no. En møbel- og innredningsbutikk på nettet. Lett, smakfull, uten fett og uten tilsatt sukker. Gled deg til å prøve den nye Activia-yoghurten. Du får den i tre deilige smaker. God fornøyelse! Dette er Stian. Han har akkurat spilt på nettkasino Misty Green. Det er enkelt, sikkert og spennende å spille. Så det er lett å skjønne at Mr. Green får flere og flere norske vinnere. Akkurat nå gir vi opp til 3000 i velkomstbonus til nye spillere. Pust inn, pust ut. Bruker du mobilen mye? For kun 199 i måneden får du fri tale, fri SMS, fri MMS og fri databruk. Talkmore supertilbud, kun på Talkmore.no. Chestnuts roasting on an open fire, Jack Frost nipping at your nose. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. Med Hellstrøm. Kommer snart på TV 3. Put your hands on your head! How long were you willing to go? Red John is one step behind. Before you reach out. But he thinks he's one step ahead. Dementlist. Onsdag klokken 21 på TV 3. Hun visste hva hun ville ha. Ikke ha den. Kanskje ikke den rette farge. Nei, nei. Han har gjort så godt han kan. Nei. Men hvordan har det gått med dem etter opppussingen? Nå har i hvert fall bekreftet at jeg aldri skal pusse opp. Hjelp han pusser opp tirsdag 20.00 på TV 3. Søndagsfilmen i kveld er den romantiske komedien Du, meg og Dupree. Klokka 22.20 starter den. Men vi skal ikke bruke mellomtiden på hva som helst. Vi har gledet oss hele uka. Det er endelig klart for selve finalen i Robinson-ekspedisjonen.